Hvor mange ganger har du løpt opp på vingen og håpet på å få en pasning i løpet av dette mesterskapet? Ja, det har ikke telling av alt. Jeg vet rett og slett ikke, men jeg vil gjerne ha vann. Mer. Norges jenter har nesten vært kanonføde i årets VM. Men for Kari Mette Johansen er det en seier bare å kunne spille på landslaget. Jeg hadde jo jumpers knee, så det var belastning, eller totalbelastningen som var det store problemet. Karrieren sto i fare, og Johansen måtte sykemelde seg selv 3 somre på rad. Redningen ble en såkalt trykkbølgebehandling utført i fjor. Det er jo mye smerte i hvert fall, og du får trykk inn i kneet som gjør at det skal reparere seg selv. Og det har funket for meg. Og det har funket for Marit Breivik, som etter behandlingen endelig har kunnet benytte seg av lynvingen fra Larvik. Men Johansen frykter nye tilbakeslag. Altså, jeg hadde mye mer smerte før enn det jeg har nå. Altså, nå merker jeg ingenting til det. Sånn at om det kommer, vil jeg jo få se. Men vi får håpe det holder i hvert fall.